til, det er verdens første elektriske autonome hale. Vi har utviklet et utstyr som heter Spike, for dem som sitter i rullestol. NTNUs entreprenørskole er et toårig masterprogram. Vi kombinerer teori og praksis, og studentene våre de må starte egne oppstartsselskaper. Så det er et dyrkingsanlegg for hjemmet. Et bærekraftig produkt, at du slipper all den engangsplasten som du får med urtefarbutikken. Vi dyrker med en metode som heter hydroponi. Det er dyrking helt uten jord, men med næringsrikt vann. Vårt marked er primært cosplayere. Det er mennesker som kler seg ut som sine favorittkarakterer fra spill, og film og TV. Og veldig mange av dem har lyst på en naturlig hale. Kort fortalt så er Spike en kjelke på fire hjul. Etter entreprenørskolen så har vi klart å etablere bedriften i Oslo. Nei, Spike gjør det mulig for de som kanskje ikke hadde muligheten før til å være med på den joggeturen. Fordi vi er på et hus med utrolig mye ressurser, så går vi og henter hjelp der vi kan få. Og så benytter vi alumni-nettverket rundt oss. Alle som har vært og startet en bedrift før oss, de hjelper oss på veien. Entreprenørskolen har gitt oss liksom den grobunnen vi har trengt, da. Det er jo nesten en oppfinnerskole, hvor folk kan komme fra ulike retninger og skape nye ideer som løser ekte problemer i samfunnet.